Hvor er det? Kom igjen! Nei, postmann! Postmann! Royal er Mari. De som kjøper er Royal og Mari. De er på meny, 1990. Et tips, Kinder Maxi. Jeg begynner å dø når jeg snakker om det. Jeg er så godt. Om jeg er så glad i frøhals? Nei, jeg hadde egentlig... Godt lunsj. Da, mye bedre enn lunsj da. Kinder og tortilla. Jeg møtte farmor. Det var litt tungt siden kanskje hun sier til pappa. Men samme... Ja, han er god. Hvorfor bare åpner senere? Så har vi åpner om en halvtime, så vi skal bare på Ersheimtorget, og så går vi tilbake. Men Morten, jeg har ikke penger. Jo, som jeg tar den jo. Ja? Jeg sa til... Bakka her, Senja. Vi er nå på Ersheimtorget. Det er gangen min. Akkurat bedre. Så vi bysen her. My drink it. Jeg spør om Tony Bradman. Det er hun som synger My Best Friend. Hva skal på nye da? 90.